Hei alle 15 Blue-studenter. Mandag 2. november er det profesjonsdag og IKT. Og temaet er IKT i barnehagen. Dette er ikke en flip classroom-økt, men en obligatorisk økt med oppmøte som profesjonsdag. Vi kommer til å være i auditorium 4, og vi starter å plukke 09.15 og holder på til 15.00. Fortvil ikke, dette kommer ikke til å være en økt der dere skal sitte og høre på meg prate hele dagen. I veldig stor grad så er det dere som skal prøve ut og gjøre forskjellige spennende oppgaver i løpet av dagen. Her kommer en del praktiske tips i forhold til hva du skal huske på å ha med deg til denne profesjonsdagen. For det første, du må ha med deg datamaskinen din. Om det er Mac eller PC, fullt oppladet, det er ikke sikkert det er strøm til alle, så ta med strøm og ta med strømladeren din. Så skal vi lage litt animasjonsfilm, i hvert fall planen hvis vi rekker. Så hvis du kan ta med deg noe å animere med, gjerne Duplo-figurer, Playmo-figurer, plastelina, hva det måtte være for noe. Så du har noe å lage en liten enkel animasjonsfilm med. Så er det superfint om du har masse bilder av venner og kjente og deg selv på datamaskinen, for vi skal holde på masse med bilder, og da er det fint at det ligger mye bilder på datamaskinen din. Det er i hvert fall superfint om du i hvert fall har 100 bilder liggende på PC-en din, helst flere av deg og dine venner og kjente. Så må du ha med deg mobiltelefonen din, eller iPaden din, eller et digitalt fotoapparat, for vi skal ta en del bilder til animasjonsfilmer, så du trenger å ha med et fotoapparat. Veldig mye av dagen kommer vi til å jobbe to og to, så finn deg en partner med en gang du kommer på morgen, og dere skal jobbe sammen stor del av dagen. Og vi håper at alle finner en god partner. Så er det en del programvare du må ha installert på datamaskinen. Den ligger opprinnelig i den pedagogiske programvarepakka som vi installerte ved begynnelsen av studieåret. Men for ordens skyld, disse programmene må du ha på datamaskinen på mandag. PowerPoint, Word, Movie Maker eller iMovie som det heter i Mac-verden. Picasa, Audacity, Voxit, TuxPaint. Og husk på TuxPaint Stamps er viktig. Det er ikke sikkert du klarer å skjønne akkurat nå, men så har jeg sagt det. Tux Typing, og hvis du nå mot formodning går på datamaskinen din og ikke har disse programmene, så vil oraklene og helte skal være på plass allerede fra klokka 8, altså en time og et kvarter før vi starter på mandag, og hjelpe til å få installert de programmene som du eventuelt mangler. Men jeg forutsetter at dette er på plass mandag klokken 09.15. Du kan selvfølgelig også laste det ned hjemmefra. Da håper jeg du møter med mye pågangsvilje og er klar for profesjonsdag på mandag. Jeg er i hvert fall superklar. Vi ses på mandag.